Nå er det innlegg fra Espen Ruud, da så hender du i mål! Tobias Lauritzen! For et innlegg, for en heading! Tobias Lauritzen har skåret for Odd! Åh, hva vi trengte den! Alt har gått imot Odd! Mushba Kenga til Japan! Joshua Kitolano ut med skade! Så kommer du til liv igjen da, Tobias Lauritzen! Han bare henger i lufta! Odd knuser Egil Selvik rett og slett! 1-0 til Odd! For en vakker skåring! Over på Sander Svensen. Svensen inn i 16. Ja, legger den tilbake til Josh Kitolano. Ja da! Tobias Lauritzen! Så skårer Lauritzen igjen. Det er jo ikke til å tro. Mushba Kenga er i Japan. Men vi har en ny storskårer. Han er fra egne rekker. Han heter Tobias Lauritzen, en ny goalgetter, er født i Odd. Tobias Lauritzen er hans navn. Ja da! Sander Svensen skårer for Odd. Og det er Tobias Lauritzen som serverer. Endelig er Odd tilbake i førersetet. Sander Svensen knallhardt i hjørnet fra 10 meter. Glimrende spill av Odd Lauritzen. Banens gigant har bare trillet ballen bort til Sander Svensen. Så setter den knallhardt i det nærmeste hjørnet. 3-2 til Odd. Der da, så spiller du gjennom til Rolandsen inn i 16. Der da! Ja da! Tobias Lauritzen! 3! Han skårer sitt tredje! Rossbakk springer 60, 70, 80, 90 meter! Alle Odd-spillerne står inn i mål og feirer! Tobias Lauritzen! Målkongen på Skagerrak Arena! Den nye Børven! Den nye Bakenga! Den nye Frode Jonsen! Tobias Lauritzen! Ja, det er helt utrolig! Og for et spill! Og sånn han lukter da! Jeg vet ikke hvilket dyr jeg er som har den beste luktesansen! Men han lukter bare én ting, denne gutten Kim, i dag! Og det er mål!